Hei! De nye flygene jeg bestilte har kommet! Bag in, folkens! Oi, se! Her er de nye stuemøblemanget! Og se! De nye kaktusplantene, den månedlige pakken fra Pinktjokklubben og de fritsvømmende pyjajaene jeg har ventet på! Fylleren! Og dagens avis! Nyheter, her kommer jeg! Kjære herr kanin, du falt skikkelig stygt, du. Heldigvis er jeg doktor. Er du det, du? Jep. Ser ut som du har brukket magebeina. Vi må få orden på deg. Det er best du hører på meg, for jeg er en ekte doktor og sier at du må dra på sykehus i min ambulanse. Ok, du. Men før vi går, er du nødt til å undersøke min syke mor. Hun har hatt ganske høy temperatur i de siste. Men jeg tror... Jeg er så bekymret for henne. Det tar bare et øyeblikk. Her er den stakkars lille damen. Ja, hun ser litt varm ut. Bare sitt stille. Nei, du er ikke syk. Hva er du? En slags hypokondokonder? Ja.